For å summere opp det alt sammen, så må jeg bare få lov å si da. Jeg var jo sendt ut for å undersøke mulighetene for en misjon, norsk misjon blant muhammedanerne i Turkestan. Og det alt så jo så lovende ut da jeg kom ut. Men de politiske forhold ble slik at det hele ble umuliggjort. Efter blodbad, revolusjon og blodbad, det vi holdt på å sette livet til, så ble det jo ingen annen ting å gjøre enn å gi opp det hele og se å komme hjem til Norge. Mellomtiden ble jeg jo da forlovet med den unge enken efter Heinrich Wibe, Helene. Og sammen med henne kom jeg da over Sovjet, Berlin og hjem til Norge. Vi fikk en vanskelig situasjon i Almaty, 18 dager ble vi holdt der, for da de fant ut at hun var flyktning. Men heldigvis ved hjelp av vår herre, den norske minister Rødby i Moskva, så ble vi jo i stand til å få reise videre og komme hjem til Norge i 1935. I 4 år hadde jeg da vært ute, og det lovende misjonsarbeidet som vi hadde begynt, det ble det ingenting av. Her skal jeg til slutt vise frem dette kinesiske passet, som vi måtte ha for å kunne reise, for å komme inn i Turkestan i hele tatt. Og for hver eneste by i Turkestan som vi kom til, måtte vi da besøke den kinesiske mandarin og få påtegning for å kunne dra videre fra by til by. De kinesiske embedsmennene var overalt svært hyggelige. Vi ble innbytt da til mandarinmiddag på 12-13 forskjellige retter, og vi ble møtt med velvilje, god vilje overalt hvor vi kom frem. Hyggelige mennesker, både kineserne og de muhammedanerne som vi lærte å kjenne.